Velkommen til flotte Ruhpolding. Her strømmer folk til. Det faktisk 16.400 tilskuere som snart klare for å se herrene gå, som skal ut og gå stafett her. Sola har tittet fram, og forholdene nydelige når Norge skal jakte sin revansj på Frankrike. Og vi har sendt vår kjære ekspert Marte Olsby Røisland ut i løypa for å sjekke forholdene. Hei og velkommen til Ruhpolding. Hvordan går det med vloggingen da? Jeg øver meg stadig. Du hakket bedre. Hvordan er formen, Tarjei? Jula gjør meg alltid godt. Det ikke å gå så oljelyn før etterpå. Endelig, dette har du fortjent! Nå jeg da i den siste motbakken. Johannes Signes Bø i fint driv. Ganske bratt og ganske lang. Man vil selvfølgelig gå så fort som mulig. Men når man skal inn til stående, så vil man ikke ha for mye syre i beina. Når du kommer på toppen, så må du puste godt og bruke denne utforkjøringen her for å puste. Samtidig orke å krype ordentlig sammen. Ikke tape fart. Det er en ganske avgjørende sving, så du må skape fart ut av. Johannes Dale puster bra her. Samtidig som han går rolig og avslappet på ski. Skytidene kommer til å være utrolig raske. Men man må heller ikke tape for mye tid i letterranget her. Så det gjør at denne stadion her litt ekstra spennende. Har du fått igjen pusten, Marte? Ja, nå har jeg fått igjen pusten, men det tungt for en mosjonist å gå ut av det selv med helt perfekte forhold. Det har vært 2 stafetter tidligere i år. Der har Frankrike gått av med seieren i begge 2. Norge med 2 andreplasser. Hvordan ser du på duellen i dag? Nei, det blir en spennende duell, og jeg tror jo Norge skikkelig revansjesugende. De liker å bli slått av Frankrike, og de er litt på hæla nå, og de har lyst til å slå de av franskvennene, så jeg tror Norge har lagt en skikkelig god taktikk, og jeg tror vi håper i alle fall vi kommer til å se litt sånn sterkere Norge enn det vi har sett på de siste stafettene, så dette kan bli en utrolig spennende kamp. Hvem ser du på som det sterkeste laget da? Jeg ser jo med norske øyne, og da synes jeg Norge ser mye sterkere enn Frankrike, men vi vet at Frankrike de er gode på stafett, og de kan finne på hva som helst, så Norge må levere på topp, og de må skyte bedre enn det de har gjort på de siste stafettene, skal de klare å hamle opp med Frankrike da. Norge stiller med et sterkt lag, og på andre etappe det Vebjørn Sørum som går. Han vant normaldistansen her for 2 dager siden, og før den så hadde han det som for oss så ut som en kanskje litt spesiell oppladning. On a scale from 1 to 10, my friend, you're fucked. In lack of other words, I'd say you're fucked. You are, as they say in Japanese, fucked from the head down to the knees. Ja, teppegulv, det fy-fy. Hvorfor det? Nei, teppegulv, det liker vi ikke. Det samler seg mye støv ned i de teppene, og når man driver med utholdenhetsidrett, så er man helt avhengig av gode og rene lunger, så da pleier man å teipe gulvet, så at ikke man får sånn virvelstøv inne i rommet, så det er noe som vi har gjort i så lenge jeg kan huske i alle fall, så jeg tror de har drevet med det i lang tid å teipe teppene. Ja, hvordan var den prosessen for din del? Det er jo når du sjekker inn på hotellet, så før du begynner å putte inn bagasjen og alt du skal ha, så har man en lang plastikkrull som du legger på gulvet og teiper i hjørnet, så det ser jo litt ukoselig ut, og jeg gjør det ikke nå, for å si det sånn, men jeg gjorde den aktiv for å slippe det støvet i lufta, så at jeg kunne sove trygt og godt, og i visshet om at ikke det var noe støv i lufta. Hva slags betydning kan en sånn type form for optimalisering ha da? Nei, altså vi driver jo, når jeg sier vi, så mener jeg jo de nå driver jo ikke jeg med det lenger, men det å finne gode løsninger på alle sånne små detaljer kan gjøre at er det litt støv i lufta, så kan det sette seg i lungene som gjør at du kan bli syk, og da har du jo kjempekonsekvenser som man er opptatt av detaljer som toppidrettsutøver, og dette er en viktig detalj som Norge har drevet med i lang tid. Og Vebjørn Sørum, han er i hvert fall frisk og rask nå. Store stafett. Mye selvtillit og ja, god skyting. Fysisk føltes det greit. Jeg tror jeg har litt å gå på. Det tror jeg blir bedre i dag.
Fra Ankermann i Hochfilzen. Hva skiller de her 2 etappene for din del? Jeg skal gå andre etappe, så ja, det er litt forskjellig. I dag handler det jo mer om å bare få mest mulig sekunder, egentlig. Gå raskest mulig fra A til B. Og jeg skal ikke avgjøre noe, så det er bare å sende Tarjei ut i en best mulig posisjon, som er oppgaven min. Ola Lunde, du følger som alltid med i kikkerten din. Hvordan har Norge og Frankrike sett ut her på innskyting? Ja, det er ganske jevnt, vil jeg si. Det er i hvert fall nerver på de 2 første etappene. Claude-brødrene trøblet litt på innskyting. Så var det litt krevende. Stule var ikke helt optimal, og Vebjørn hadde litt trøbbel i starten på innskytinga. Men de Claude-brødrene skjøt jo faktisk en 2-3 båt på stå nå, men nei, det er ganske jevnt. De 2 siste etappene på både Norge og Frankrike, det var veldig solid innskyting. Men innskyting er innskyting. Det har du lært av Marte. Det har jeg lært av Marte, så bare pass på å si det. Men hvem ser du på som det sterkeste laget i dag? Norge har jo tross alt tapt 2 på rad. Ja, det er ganske jevnt, altså. Men i dag håper jeg at Norge klarer å ta det. Altså. Men det er langrennsmessig ganske jevnt, skytemessig og statistikkmessig også jevnt. Så her må Norge opp i ringa og virkelig prøve å ta en seier igjen. Først ut for Norge i dag er altså Sturla Holm Lægreid. Det er Norge mot trikoloren til Frankrike i dag. Hvordan tror du denne dagens fight blir? Jeg tror den blir tett. Jeg tror begge nasjoner har knallsterkt lag, så det blir en fight til siste slutt. Første etappespesialisten går sin sedvanlige første etappe. Hva blir viktig for deg i dag? Nei, jeg har jo funnet en god oppskrift, så jeg må prøve å gjennomføre det i dag og gi Vebjørn et bra utgangspunkt. Jeg skal ikke håpe at han må hente igjen Fabien Claude på første runde der, men at han kan kanskje gå sammen eller litt i tet. Kort stikkord om den hemmeligheten da? Nei, hemmeligheten er jo bare å spare krefter og ikke dra så mye, og så klinke til på siste runden, så må prøve å gjøre det i dag. Norge mot Frankrike i dag. Hva er din store spådom? Alltid når det er sånn, så kommer det alltid noen andre, typisk. Da er det sikkert en annen som vinner, men vi er i alle fall revansjesugne. Vi har kjent på det, at vi har blitt slått 2 ganger, og da er det liksom nok. Nå må vi ta tilbake den trona. Den faste andre etappeløperne flytter over til tredje etappe. Hvordan tror du det blir for din egen del? Jo, det blir greit det. Det har jo vært masse andre siste året, men jeg så jeg gikk 3. etappe her i fjor, akkurat på et år siden. Så jeg har byttet litt mellom de 2, så jeg føler meg trygg på de midtetappene. Og så har vi jo Johannes da, som Ankermann. Han har gjort det her før, så vi har bra med erfaring og bra med trøkk i laget, så vi går for seier. Ja, Marte, hva syns du om at Johannes Tingnes Bø er tilbake som Ankermann? Jeg synes det er veldig bra. Johannes, han er verdens beste skiskytter og en av tidenes beste skiskytter. Har vunnet verdenscupen mange ganger, så det er veldig trygt og godt å ha han tilbake på ankertappen, synes det. Og jeg synes det kanskje har vært litt rart tidligere at de har byttet litt når Johannes er så suveren i denne idretten som det han er. Men nei, han er god å ha. Han tåler presset på standplass. Men så er det litt sånn spennende etter den normaldistansen han viste her for 2 dager siden, der han ikke helt var seg selv, bomma mer enn hva vi er vant til å se han gjør. Så jeg er spent på å se hva han kan få til i dag. Johannes Tingnes Bø har i hvert fall ankommet stadion og virker ganske så klar. Gikk ikke helt veien på normalen. Vi må jo først spørre, hvordan er formen i dag? Nei, det tror jeg er bra. Det er Norge mot Frankrike. Hvordan har du analysert en eventuell spurt mot Jacqueline? Ja, det er en spenstig utøver det, så nei, det er mange eksplosive avsluttere. Jeg blir overrasket om det ikke blir en kamp mot Jacqueline, Samuelsson eller Navrat. Jeg tror det blir oss 4 det skal stå mellom. Din spurtegenskaper da? Vi får se. Det kan være bra på en god dag, men jeg går jo mot noen som er jo kanskje det som er deres sine beste egenskaper. Så stafetten er lang. Får prøve å utnytte mine styrker underveis i håp om å avgjøre det til fordel for oss. Sendingen fra verdenscupen i skiskyting sponses av Collicare, leverandør av transport- og lagertjenester. Fiken, regnskap og faktura for små bedrifter. Og Ris Bilglass, skifte og reparasjon av bilglass.
Da vi I gang I dette sekund med herrestafetten fra Ruhpolding, og det de som har vunnet årets 2 første med debutant Fabien Claude på den Claude på den første etappen, som begynner friskest. Vi bare tar kommandoen. Gjør det ikke det da, Ola? Foran deg der nede? Jo da, den passer rett foran meg her, og det Claude som da I tet, og Ståle Lægreid tar det litt pent ut her. Han har jo lært seg litt mer å gå førstapper, synes jeg. Han trenger ikke vinne første runden. Jeg synes han har gått mange veldig gode. Han står det bare godt gå førstapper I år. Ja, han stødig på dette. Det 18. gang han går startetappen for Norge. Ståle Lægreid. Han har gått litt andre etapper også, men det har blitt hans spesialitet. Åpningsetapper, vært med på 14 herrestafettseiere da. Ståle Lægreid, men full av selvtillit. Claude etter anplassen på 20 kilometeren. Det går ikke akkurat noe veldig fort I rekte sett akkurat nå da, vil jeg si. Det går også kontrollert og rolig. Det jo ikke løype som så lett å henge I og her da. Det jo det. Og skytterkonkurranse kanskje, I og med at forholdene ser veldig fine ut. En liten reprise av starten. Claude rask han. Ståle tar den ryggen, og det kan være en grei transport på første etappe. Ja da, det litt sånn at Norge søker revansj mot Frankrike etter å ha tapt 2 ganger på rad. Vi jo så bortskjemte med stafettsuksess. Skulle det vise seg at Norge ikke vinner I dag, Ola, så det vel sånn at sist vi ikke vant noen av 3 herrestafetter avviklet, da må vi 4 år tilbake. Det 6 dager unna at vi må 4 år tilbake. Ja, det jo lenge siden. Det viser jo hvor god Norge har vært da på herresiden, og jo egentlig kjempegod I året, men ikke like skarpe som det har vært de siste årene. Da. Det ser vi også på World Cup-lista. Men andre som vi absolutt skal regne med, selv om det på papir Norge mot Frankrike, så har disse stafettene blitt av og til morsom Hawaii og litt kokos. Så jo Sverige gode, og de har da vært på pallen nummer 3 ved begge de 2 tidligere herrestafettene denne sesongen, Ola, så de må vi jo absolutt regne med. Ja, vi må det absolutt, og det har vært faktisk ganske bra på de stafettene, må si det. Det jo ikke det sterkeste laget med Brandt og Nilin I spissen, men har jo 2 sterke herremenn videre med Ponteloma da, og Samuelsson. Og spesielt første Samuelsson jo bra. 2 minutter I tillegg ble det på 20 kilometeren. Ponseloma 4, men det jo forbedring da. For Martin Ponseloma som virker litt mer på høgget skytemessig igjen da. Lagotto Italia vel med oppe her nå med Elia Zeni. De Lucas Hofer, Didier Bionas og Tommy Giacomel. Ikke sånn utenkelig med en pallplass hvis alt klaffer der heller, altså. Nei, og det ganske lett å skal være å henge I denne løypa her. Det jo gode forhold raskt før I dag, så som sagt, som du sa I stad, dette blir mer en skytekonkurranse under akkurat nå veldig fine forhold. Så glemmer vi ikke Tyskland, som har 4. og 5. plass på stafettene I år. Det samme faktisk USA, 5. og 4. og 5. på de 2. Justus Strelo, Danilo Rittmüller, Johannes Kühn og Philipp Navrat på det tyske laget. Men der fikk vi jo av den tyske kommentatoren at de hadde ikke vunnet herrestafett på 1414 dager. Så får vi se om den brytes I dag da. Ja, det blir vel spennende å se det da, men ja, Roswell-Pek som skytter det tyske laget har nå liksom innprent til laget at Norge, man har alltid sett på Norge som stor favoritt, bare ligge bak der og kanskje kjempe om en andreplass. Man mener at nå skal vi kjempe, nå skal vi virkelig trykke og vise at det kan kanskje slå Norge en stafett. Det liksom utgangspunktet nå da. Ja. Så det Norge fortsatt øverst på grillen her. Ja da. Ta dem, ja. Men det jo ikke det sterkeste skytterlaget da. Strilo vil vi se kommer til å skytte veldig raskt, antageligvis leverer en god etappe, men Rittmüller hadde vel 7 bom på normalen her, og Kühn jo kjent for en veldig ustabil ståleskyting. Ja, det helt riktig. 13 minutter totalt på de 4 tyske på 20 kilometeren. Da hadde de 4 norske som også gikk 9 minutter, svenskene 12 og Frankrike 7. Marte, du har jo testet løypa I dag, og du sa at formen føltes så bra. Var det løypa, eller var det deg? Jeg skulle ønske det var formen, men det var nok løypa da. Kjemperaske forhold der ute I dag, og I dag var det en drøm å gå på ski, så I dag kan de bare kose seg her, og nå det jo inne I et veldig lett parti. Nå kommer de til å gli helt inn til standplass her. Ja, det det. Ja, det full fart inn det til skytingen. Det en lett inngang, eller gjør det noe med pulsen at den detter for lavt? Ja, jeg synes jo det personlig var litt vanskelig selv når pulsen ble for lav inn til skyting, for det gjør at man ikke blir like skjerpet som det man må være når pulsen litt høyere, så du skulle tro det var en fordel å komme lav puls inn til skytinga, men jeg synes det var litt vanskelig. Så dette jo den siste motbakken de har før skyting, og nå det jo bare slette og enkeldans helt til de kom på matta.
Ja, nå er det ikke publikum. Nei, det er kanskje tre. Det er trekk ned vind fra venstre akkurat nå. Ja. Det har vært litt skiftende vind på innskyting. Så, men dette bør de ha bra kontroll på. De har skutt seg på smyeren nå. Og Lægreid, han leder an. Han skal jo opp på skive 2 da. Frankrike skive 1. Akkurat på første skytingen her skyter de tilsvarende startnummeret. Resten av stafetten så er det lederen som får skive 1. Innskytingen til Sturla var jo ganske bra, eller? Ja, det var ganske bra da. Ja. Absolutt, han var jo det. Det var ikke helt topp den første liggserien, men det spiller ingen rolle. Er i stilling nå. Følger med. Midt i på Sturla. Midt i. Bom over. Treff høg. Og kanttreff høg. Ja. Ja, det er klart. Tyskland ferdig. Tyskland ferdig. Han er lynrask. Strelo er med. Frankrike er ferdig. Og midt i på Sturland er greit. Og Finland og Slovenia. Det er flere som er ferdige her, men vi er med helt der oppe i tetten. Der er bra rekke ut. Runnels, Canada, er først foran Strelo. Og Emilie Claude, Hornig fra Tsjekkia og Todev fra Bulgaria. Vi er på en 7., 3,3 bak. Ingen luker her, Marte, egentlig. Nei, og det er en løype som er lett at mange nasjoner henger med, så det blir sånn skytekonkurranse her i dag. Der det store utslaget, både tidsmessig og resultatmessig på treff eller bom, vil avgjøre denne stafetten her. Så at USA, de gikk ut på 17 etter 2 ekstra skudd bare, men allikevel la skytetid og det hele, så er de litt bak. 2 sjetteplasser har de hatt på stafetter i år, amerikanerne. Det har de vært fornøyd med. Ja, det har vært kjempeløft for USA det da. Så Sturland Lægreid, han mistet solbrillene sine på standplass i dag, så ja. Det er ikke så mye sol i dalen her, så det går greit. Jeg har merket at publikum, de rakk nesten ikke å juble på trefferne i starten til Strelo der. Det går unna på liggende, altså. Ja, han er helt fenomenalt god der, altså. Han har løftet lista litt grann. Men en feilfri franskmann også, Emilie Claude, debutant i denne sammenheng. Og det er jo et fransk lag som sikkert Marte følger litt press om, med 2 strake seire og ambisjon om å holde Norge bak seg. Absolutt, de vet at Norge er et utrolig sterkt lag, så de føler på presset her, Frankrike, med å klare 3 av 3 da. Og så vet vi at Norge, de er revansjesugne. Det hørte vi på intervjuet. De har lyst til å slå det franske laget da. Så jeg tror vi kommer til å få se en veldig tett og spennende duell. At de 2 kommer til å følge hverandre hele den stafetten der. Så er alle dine papirer, Ola, peker på at det er en jevn duell hvis det er de 2 som skal kjempe om det til slutt. Men ett parameter skiller seg ut når det gjelder seire på øverste hylle. Da er det vel 117 til Norge og 21 til Frankrike. Det høres jo ut som en forskjell. Ja, det er en kjempeforskjell, og det er klart Norge er vel kanskje en liten favoritt, men det var ganske jevnt, sånn bare treffmessig, skyttemessig, alt det her på normalen da. Det var det, så da blir det spennende. Her er det mange med. Vi ser at Svitoslav Hornig også fra Tsjekkia er med. Han var jo god her på 20 km, han ble nummer 5, han. Ja, 20 treffere. Han leverte jo imponerende der da, så det er bra hvis Tsjekkia klarer å komme opp på et høyt nivå nå. Sverige er med, jo. Tyskland er offensive som bare det, med Strelo i tet foran Lægreid og franske Claude. Det er vel altså 14 lag, i hvert fall i kobbel der da, inkludert Slovakia på under 10 sekunder bak teten. Det er noen taktskifter i løypa da, Marte? Ja, det er det, og jeg synes Strelo ser ut som å gi ganske bra fart i den bakken vi står i sted, men nå ser det ut som det er Sturla som vil ta teten her, og de er jo samlet her, så jeg tror ikke farten er all verdens akkurat nå. Og de vet jo at denne løypa her er såpass lett at det er veldig mange som klarer å henge med i ryggen, så det er ikke vits å gjøre de store rykka nå på denne runden inn til stående. Men blir det noen utslag på skytinga på stående, så må man absolutt beholde de lukene man kan få. Nå må man kjøre på den siste runden inn til veksling, men de hørte jo på intervjuene her. Det handler vel om i stafett å gjøre selvfølgelig en god ATB, var det vel Sørum som sa, men for Sturla sin del på en åpningsetappe, ikke roter det til. Ja, det er helt klart at han må prøve å holde ro med, så han har levert veldig høyt nivå på sine stafettetapper i år. Altså, helt annen Sturla i år kontra det han har vært de siste årene på første etappe. Vært solid hele veien. Gått seg varm på åpningsetappen han. Ja, for det er noen ganger det har kokt over for Lægreid også. Ja, i fjor trøbbel jo veldig
Blant annet og har ute i strafferunden vært flere ganger. Ja, var det ikke det i USA der også, eller på tampen av fjorårssesongen, så det har vært en ny Sturla, sånn sett i år da. Tryggere og bedre, nå kjører de litt her. Ja, hva tenker du inn her til stående, Marte, nå? Hva er de viktige momentene her nå å tenke på? Ja, det er jo å bruke den utforkjøringen her til å puste godt, og det kan jo være at det er noen som har lyst til å sette ut de andre, må spurte og ta et lite rykk i den bakken de går inn i nå, for å sette ut de andre litt. At man kanskje må gå litt hardere inn til skyting enn det man er vant til, men det er jo liksom det å tenke på seg selv. Det ser ut som det samles veldig greit her nå, da, at de kommer til å gå ganske kontrollert inn til den stående skytingen, og da håper jeg da at vi får se et show mellom Sturla og Strelov der de gønner på litt på skytinga. Men en så rask skytter som Strelov, Marte, kan han stresse Sturla? Det er jo ikke så gøy å vite at du er egentlig litt på hæla tidsmessig. Nei, det er ikke det. Nå ser det ut som det er Sturla som har lyst til å ta skyva inn her, som gjør at Strelov da kommer inn på matta før Sturla, som gjør at han får et forsprang bare der. Så jeg håper jo han klarer Sturla å være i sin egen boble da, og ikke la seg stresse av den raske skytinga til Strelov. Ja, helt perfekte skjøtteforhold der nå. Sturla puster 2-3 skikkelig dype pust inn på matta der. Og drill rett i skuldra. Han er kanskje ikke så beskjeden skyte eller tidsmessig mot Strelov, akkurat på stående. Det er greit, følg med nå da. Og bommer grovt høyre Sturla. Kanttreff låg. Midt i. Og urolig. Og midt i. Treff høyre, lader ekstra skudd. Det gjør han bra. Trykker det litt, men det er greit. Ja, Tsjekkia er ferdig. Bulgaria er ferdig. Flere Tyskland. Så lenge, og treffer! Og Frankrike, vi er med. Vi er da absolutt med her med et ekstra skudd. Det tåler vi. Men det er noe luke ut. Blir det ikke. Todev og Hornig har passert ut da, som de to første. Og så Sverige Brandt klarer seg akkurat når man mister staven på tur ut. Der tapper han jo fort en 6-7 sekunder. Veldig use ut her nå. Ja, må han stoppe og hente. Han har 2 i utgang i hvert fall. Ja da, han kom seg ut. Ja, det blir noen sekunder bak for svenskene. Sturlov har 5 bak Todev. Nå er det bare å kjøre. Brandt er 17 bak og 12 bak oss. Det får han si. Todev Hornig, de er uten ekstra skudd på etappen. Det samme er kanadiske Reynolds oppe i teten der. Svenskene som nevnt 17 bak. Og Strelov også med litt ekstra skudd. Sånn, det er lov å bruke det i stafett. Bare dra på litt, så får Brist eller Bære og tåler en ekstra. Her ser vi hva svensker driver med. Det er jo voltestart på siste runde der. Ja, litt sånn sløft, kanskje litt ivrig å komme ut. Og så er det litt glient akkurat da. Så jeg ser at det er litt av en rim på matten der faktisk. Vi setter ned til Anders Ola på indre band der med skytetrener. 2 ekstra skudd på Sturla på de her 2 første skytingene. Hvordan vil du oppsummere hans skyting? Ja, det var det. Sturla var ganske nervøs for innskyting. Så jeg gleder meg at han tok bare en på stå, en ekstra på ligg, en ekstra på stå. Det er veldig nervøst, spesielt for den første etappe i RuPolding. Og han hadde en dårlig erfaring 2 år før, så jeg vet det var vanskelig for Hans. Og jeg gleder meg, han har gjort veldig, veldig bra, så supert for Sturla. Vi ser supert Sturla, som nå går opp i teten her også. Han gikk jo ut 5 bak, 2 bak Tyskland. Kan han få litt grann luke, Marte? Tror vi det da? Ja, han så i hvert fall veldig sterk ut, men de henger bra på, og dette er jo bare den første bakken av 2 nesten som de går i den løypa her, så det er jo ikke mange bakker å gjøre det på for Sturla sin del. Man må bare kjøre på helt inn og så håpe at de andre ikke glir han inn i de utforkjøringene de får til å hente han inn på. Tyskland da, de skal ha ritbiler ut mot Vebjørn. Sørum for eksempel, da. Vi får ta det etter hvert. Claude og Frankrike henger på her også. 5 lag på 2,7 sekunder. Det er heftig dette her så langt. Men svenskene, vi sa vel Ola at de var 17,3 bak. Ja, gjorde det. Skal vi se hva det er nå da? Ja, det er mer vel til Brandt. Litt grann, 18,5. Skal vi normalt tape litt i løypa i forhold til Lægreid da? Skal jo det, så det er ikke noe dårlig åpningsetappe av Viktor Brandt heller. Hadde han ikke hatt sånn en liten mini-strafferunde med start. Synes jeg Sturla går bra. Ja, det da kom litt nerver i Ruhpolding, Marte. Du
Du virker jo som du aldri ble nervøs, men her jo publikum tett på. Ja, de det. Og jeg synes du kunne se det litt på Sturla, at han var ikke helt i samme flyten på stående som du har sett han tidligere. Han måtte virkelig jobbe ett og ett skudd inn, men han klarte det, og dette var viktig for selvtilliten til Sturla fremover. Kjempebra løst, synes vi får si det til Holme Lægreid her. Bulgaria, Tolev som gikk ut først, har litt trøbbel med farten til de 5 lagene foran. Ja, det vel Claude som nærmest nå. Kjempebra. Emilie Claude. Kjørt veldig mye dobbelthånd, jeg får ut til Sturla har gjort. Absolutt. Ja, det 4 sekunder, 9 til Bulgaria, 4,8 til de 5 første. Svenskene må ta med de da, de ikke ute av det, for det laget blir egentlig liksom på papir i hvert fall, per CV, bedre og bedre utover. Emilie Claude veksler med sin bror Fabien. Ingen av de har seier på øverste nivå, men den yngste her, Emilie, han har plass fra 20 kilometeren, og Fabien som prater med Vebjørn her, han har 2 andre og 3 tredjeplasser i individuelle resultater. Krylov ganske stiv her også. Han tapper en god del. Sa jeg noe brant, han var 24 bak, så der har det røynet litt på. Det en rapp siste runde, synes jeg, Marte. Ja, de har kjørt bra på denne runden her, og du ser i de ytterforkjøringene at Norge og Frankrike har bein å stå på, klarer å trykke og skape fart ut av svingene, som Tyskland og Strevler. Liksom de står litt nær oppreist og taper fart i lettpartiet, så her har de gått bra på. Rått av Emilie Claude, som var debutant i herrestafett-sammenheng her. Sender ut bror i ledelse. Da klager ingen. Han sender ut Vebjørn Sørum da. Godeste Lægreid også. Artig med Tsjekkia, som oppe på 3. plass ved veksling. Det Kretsmar som går denne andre etappen. Ukraina på 4. Der det Pidroshny som startet. Mansin går andre etappe. Tyskland på 5. 8 sekunder bak. Der nevnte vi vel at Danilo Rietmüller skal ut på den andre etappen. Så det svenskene på 8. 31,4. Det var 17, var det ikke det jeg sa, ut etter 17,3 etter stående. Ja, det var det. Jeg tappte veldig mye på siste runden. Jeg gikk fort på siste runden, altså. Det gjorde det. Disposisjonen av løpet til Sturla jo klart mye bedre enn han har gjort tidligere. Har bra med krefter på slutten og klarer å henge meg helt inn. Veldig bra løst dette. Det den starten vi ønsker oss. Vi oppe i teten sammen med Frankrike, og sånn ved veksling, for der var vi jo rygg på at Sørum skal kunne ta ryggen til Fabien Claude, som vi ser fikk klappet av Emilie Claude der. Den siste Claude, holdt jeg på å si, Florent, han går da for Belgia. Da Tsjekkia, Kretsmar, Marecek, Vaklavik, de har nok toppet det litt fra start, men nå skal vi høre fra vår startmann, Ola. Ja, Sturla, hva synes du om denne første etappen? Nei, egentlig stort sett fornøyd med det jeg får til, så bruker litt ekstra på hver skyting, og under perfekte forhold så vel Ola Lunde misfornøyd med det, regner jeg med, men ja, jeg sender Vebjørn et bra utgangspunkt, så. Men han nye Claude, altså, fy fader. Han var sterk på siste runden, han var god spurt. Sigfrid forteller at du var veldig nervøs i dag, hvorfor det? Oi, sa han det? Det visste jeg ikke. Det så for hans sett som ikke jeg har snakket opp, men jeg tipper det var skytinga, at han Sigfrid det litt sånn at hvis han nervøs, så provoserer han nervøsiteten sin på andre, så jeg tror Sigfrid var litt nervøs i dag. Ja, ett ekstra på hver skyting, det liker vel ikke Ola Lunde, sa Sturla her, men vi var vel fornøyd? Ja, altså, han leverer jo på et helt annet nivå. Han var ute i strafferunden flere ganger i fjor, og nå det ganske høy sikkerhet. Og han lagt, som Sigfrid også sa, jeg synes han så veldig nervøs ut, altså, det var han faktisk på innskyting i dag også, så... Men kom veldig godt gjennom, og så det veldig spent med Vebjørn Sørum nå da, som heller også var ganske preget på innskyting, altså.
Brukte ganske mange serier på å finne tryggheten der. Han går vel sin andre etappe, og har vel en siste etappe i herresammenheng, holdt jeg på å si, Vebjørn. Hva ville du gjort hvis du var unge Sørum, holdt jeg på å si, der ute, Marte? Nei, jeg synes det virket som de roet litt ned nå på første runden. Vi vet jo det at Sørum har en super spurtrunde, og han har masse å gå med, så jeg synes det er smart nå å gå kontrollert nå i starten og få en god følelse inn på første skyting, og håper at han er i posisjon til at vi kan se en sånn super Sørum på siste runden. Det hadde vært veldig moro. Ja, vi må bestille det. 31, Nelin tar inn et par sekunder, skal bare sjekke det. Her er litt stillstudie ute i løypa. De har vel alt å tjene på å bytte på litt. De to der, for det er ikke noe vits å slippe Tyskland, Tsjekkia, Ukraina, for den del Iliev hos Bulgaria, og særlig nærmere de 7-8-9 sekundene de var på forrige passering. Det er jo greit å ta vare på et forsprang. Jeg synes det er ikke bare å subbe rundt her og treppe dem opp i kampen at det er greit å lede litt. Jeg tror Fabien Claude kan være litt sånn match for Sørum på en siste runde. Det er raske disse Claude-gutta. Mye fart i kroppen i hvert fall. Kommer vel Rittmiller bitte litt nærmere, gjør han det da? Dette toget, kvartett, sekund til nærmere. Men det er et ekstra skudd mellom de to første og de 4 neste. Og så er Sverige da, Marte, havnet i litt sånn, nå må vi jage angripe, eller hva tror du Nelin vurderer? Nei, de har jo kommet i en situasjon der de har jo ikke noe å spare på. Her må du bare gå så fort de kan hele veien og kneppe inn sekunder der de kan kneppe inn sekunder. De vet jo at Norge og Frankrike er de store favorittene her i dag, så de har ingenting å spare på. Jeg tenker jo litt sånn vinn eller forsvinn for Sverige i dag. De må bare gutse på hele veien, og så få håpe at det holder helt inn. Det har vært en svak sesong, i hvert fall på stående skyting da, for Jesper Nelin, men det får vi ta om en drøy runde til. Det har vært en fin sesong for Rittmiller. Absolutt. Annenplass, ja, i Le Grand Bornand for juleferien, men 7 minutter i tillegg i går, Ola. Det kan det hende han kjenner litt på. Ja, det vil jeg med at han kjenner litt på. Det er klart det er tøft å gå på hjemmebane. Det er litt ekstra det, men nå kommer det jo litt mer i angrepsposisjon da. Eller over i går var det vel, hvis jeg skal være rett. Ja, det er helt riktig. Han må bare tørre å angripe og glemme de bommene der, også Rittmiller. Så er den på tur inn her. Nå har det faktisk lettet litt mer i vimpla her. Nå roler det seg litt igjen. Det er en 3-4 knepp faktisk akkurat nå på skive 1-2 der. Vi har vår desidert mest urutinerte stafettmann på denne etappen, da. Men han vant på 20 kilometeren med 20 av 20, så vi får bare håpe at selvtilliten er som skylaget er, høyt der oppe et sted. Han var veldig offensiv og bra på den 20'en, altså. Da var han veldig ekstremt bestemt da. Bør ikke gjøre noe annerledes nå, Vebjørn. Treff høyre på Vebjørn. Midt i. Og midt i. Treff høyre. Og midt i. Han stjerner på Frankrike og stikker fra de andre. Claude på ekstra skuddet da. Ja, Frankrike. Og de bommes omtrent alle de andre, vel? Ja, Claude ferdig der da. Ja da. Rittmiller hadde ekstra skudd her. Veldig urolig, justerer vel på stillingen. Ukraina er ferdig da. Mansin leverer en flott serie. Nesten ikke kontakt i skuldra der, Rittmiller virker det som. Ja, det var veldig merkelig det der. Ja. Men vi har luke ut, dere ser jo det. 10 sekunder til Claude. Ja, vi er på Sverige da. Nelin har jo 2 bom på foreløpig på sin serie her. Ja, treffer først ekte skudd. Og det er viktig. 2 skudd og 1 blink bør jo gå da, Jesper Nelin. Ja, ny bom på Nelin. Og da er det denne eller 150 meter omvei. Ja, han kutter veldig dårlig. Bom høyre, bom over her. Litt risting, ja, treffer der da. Men det går vel greit. Ja, ja, det der er ikke mer enn det må være. Nei, det var ikke det, men utrolig bra Vebjørn Sørum. Han er like trygg nå som det han var på normalprogrammet. Bruker litt tid på starten og før han finner stilling, men når han først setter i gang, så skyter han veldig raskt og effektivt. Ja, da tåler vi litt stilstudie av dette, den flotte liggende serien til Vebjørn. Det er jo der han egentlig har trøblet litt også. Nå virker det jo som han ikke har gjort annet enn å skyte gode liggende serier. Ja, se på hvor han finner rytme på alt. Det går så vel ekstremt bra. Sånn helt annen rytme enn han har hatt tidligere i år. Og der var det en mann i blå og en i rød jakke som så fornøyd ut. Det er absolutt riktig. Ja. Så synes jeg Claude knota litt med det ekstra skuddet, men det er ikke gærent. Og det blir bare 10 sekunder. 10,2 er ingenting i denne stafetten. Men vi seiler fremst i rekkene her. Dobbeldals Sørum, hvordan er den da?
Nei, Sørum er kjempesterk, står så stabilt og godt i posisjonene, og krafta går rett ned i bakken, så en utrolig sterk og god løper, og det er ikke uten grunn at han har så gode siste runder som det han har. Han går nok bra fort nå, men har det giret til slutt, og han skal ikke miste huet før den stående skytingen heller, for da kan Frankrike snu det trill rundt, eller andre. Glemte vi kanskje å nevne at Nelin er 54,8 bak. Vi nevner Sverige litt ekstra, fordi de har vært altså Frankrike har vunnet de 2 herrestafettene denne sesongen, Norge har vært nummer 2 i begge, og Sverige nummer 3 i begge, men nå er det jo og de 2 er der oppe nå, men Ukraina Mansin på 3., og ikke minst Tyskland, Rittmüller på 4. De på hjemmebane her er kanskje det sterkeste laget på papiret herfra og inn da, av de som ikke heter Norge og Frankrike. 12,6. Rittmüller stresser på litt, det var 22,6 der, han tar inn 1,2. Jeg tror Vebjørn bruker huet her, ja, altså. Det tror jeg Claude gjør også faktisk, men ja. Det er den berømte andre runden, da. Da kan du forklare, Marte, hvordan kan den egentlig gå optimalt på runde 2 i en stafett? Jeg synes jo det ser ut som Vebjørn gjør det veldig bra her, fordi han går fort, men du ser at han går ikke maks, han går kontrollert og tenker på teknikken, og det gjorde i hvert fall en EX-stafett, at jeg prøvde å gå så raskt som mulig uten at du fikk den skikkelig ta-i-følelsen, men at du tenker på å gå bra teknisk på ski og treffe på hvert skiv, og da går det fort unna, og det gjør det med Vebjørn nå, uten at han liksom tar på kreftene, at han fortsatt har den spurten igjen på siste runden, så jeg synes det ser veldig bra løst ut foreløpig. Jeg bare har liksom en feeling på at Fabian Claude også klarer å gå sin egen fart der, og ikke har tenker ikke jakt Sørum akkurat nå, jeg vet ikke, men jeg bare tipper det. Det er andre som holder farten til Vebjørn bedre enn Fabian Claude i hvert fall. Det har ikke noen andre valg, de som kommer lenger bak. De må jo trykke mer på å ta flere sjanser for å prøve å komme opp i feltet, eller opp i set her. Og vi ser da, 12,6 var det i hvert fall på den forrige passeringen. Han taper noen tideler. Rittmüller og Mansin, de var 21 og 22 bak. Dobbeltdans av Danilo Rittmüller her også. Han kniper inn litt til vis-à-vis Sørum. Da ukrainerne Pidrusjny og Mansin, Mansin har jo en 4.-plass denne sesongen. Dutschenko og Lesjuk skal på papiret ha svakere resultater, i hvert fall til å kunne henge med helt inn, men det er gøy så lenge det går bra. Mansin har jo ikke vært så sterk i stående, det har vært veldig bra i kontralaktet, men nå er det jo nede på 76% da. Det har vært en del dårlige stående serier. Ja, så vidt bedre enn Elin det, som kommer her 53 bak for Sverige. Det er litt av en feeling å svinge inn her foran, nå står jo ikke alle 16 000 her inne, men de rammer pent inn løypa, og du vet det blir stille når du står der. Ja, det er jo helt enormt trøkk her, altså. Det er ikke for hvermannsen, er det det, Ola? Nei, dette er ikke for hvermannsen, det er for de som er tøffest og de beste her. Ja. Starter jo drillen der nå, Vebjørn, da. Han får litt av vind nå, men ikke betyr noe særlig i krøppen da. Nei, men det har blåst opp, så hadde det vært liggende. Er det noen knepp, altså? Ja, der er det 4-5 knepp nå. Skal vi se om det er litt glapp på matta, faktisk. Må justere litt her nå. Ja, det skal ikke, skia skal ikke skli der, men ok. Nå håper jeg du står greit nok. Jeg er spent jeg nå, Vebjørn Sørum. Ikke tid her, og treffer lokk første. Bom høyre grov. Mye bevegelse der fremme, er ikke det? Bom grov venstre. Og Bombergen, og han rester i kneet her. Ja. Virker som han har litt sånn på seg, nesten kneskjelv her. Det er... Ja, skal vi se da. Frankrike bare drar til. Ja, Claude og Vebjørn. Det blir runde på Norge. Det blir runde på Norge, ja, det gjør det. Og skal vi se på bena. Ja, det rester litt i bena. Frankrike ferdig. Vi blir halvminuttet. Vi blir over 45 bak. Er urolig. Og står ja, 2 runder, ja. Uff, av meg. Ja, takler ikke helt det der å gå en sånn stafett ennå da på stående. Nei, kom inn her med en fin luke, men jeg synes aldri han sto rolig, Marte. Nei, du så det fra starten av at børsepipa bevegde seg veldig før han begynte å skyte, og
Det var en kjedelig ståendeskyting for Vebjørn, men ser ut som han trykker bra til i strafferunden da. Han er snart halvveis i den siste da. Det er en mager trøst, men han blir ikke veldig langt bak de som passerer ut her nå. Dere ser at Fabien Claude har 11 til Ukraina, Mannsyn, så kommer Fak og Rietmüller. Vi er ikke langt unna å kunne med en super siste runde gå inn Tyskland her vel på slutten. Han bør ha en litt krefter, men det er 150 meter ganger 2. Og litt stivt innebein da, når man står der i strafferunden og stamper. Ei! Ja, det ble litt for tøft da på Vebjørn. Prøver å komme seg forbi på nasjoner her. Ja, og Nelin er jo da 57 bak, 20 bak oss. Vi får kanskje, skal ikke glemme noen her, men vi får hylle Frankrike som med ett ekstra skudd da. Fabien Claude får ned alle 5. Så var det Mannsyn også med et ekstra skudd på denne skytingen. Her var det en stresset Sørum til slutt, Marte. Ja, det var det, og det er ikke bare det å stå alene i starten på skive 1 heller, med den publikum-trøkket i ryggen, så det er erfaring, og det var kjedelig at det ikke lykkes denne gangen, men jeg tror dette kommer Sørum til å vokse på. Ja da, og vi kan fortsatt vinne denne stafetten, det er helt klinkende klart, men hvis man bare tenker VM og hvem skal gå, så skal vi ikke avskrive noen kanskje akkurat i øyeblikket, men det å sette sammen 4 mann som gjør jevne gode etapper, har vi ikke helt lykkes med. Nei, vi har ikke det, altså. Vi er litt ute å kjøre der. Vi har liksom vært sikkerheten selv på stafett Norge i mange år, men ja, bortsett fra VM-stafetten i fjor da, og stafetten før der også for EVM, men det har vært bra. Ja, vi har noe uoppgjort med franskmennene, og det er over 4 år siden eller det er nøyaktig 4 år siden, om 6 dager er det. Sist gang vi ikke vant 1 av 3 herrestafetter, så hvis det inntreffer i dag, så er det en stund siden vi har opplevd det samme. Jeg så litt på rekka i Rotbolling også, ja da, hvis vi tar bort den for 3 år siden, hvor vi stilte litt reservepreget, for det var OL-oppladning, så har vi vel de siste 9 stafettene, hvis vi tar bort den. De siste 8, unnskyld, 1 andre og 7 seire. Ja, det har vært et enormt nivå av norske laget, og han kommer Vebjørn i hoppende padling her da. Ja, spiser Tyskland her nå vel, med 8 sekunder opp, var det ikke det? 7-6 var det, men vi får se her da. Ja, Rietmüller trykker bra på han også. Det gjør det, han er på samme tid, og Vebjørn har tatt inn med et par og et halvt sekund. Det er vel herfra inn, og vi får se om han har enda mer å kjøre med da. Ja, men det er 34 sekunder, det er fullt mulig å hente for Norge, altså. Det må vi bare huske på. Ja, vi er i seierskapen sånn sett. Vi er enige her, Marte. Absolutt. Norge har ikke skrevet fra seg denne seieren enda, så alt er mulig, og Vebjørn nå, det er jo som var inne på, nå begynner det harde partiet av løypa, og du så det på den andre runden at Vebjørn tok litt her nå, så jeg tror det kan bli enda nærmere frem til veksling. Norge har vunnet 2 stafetter. Vi skal ikke begynne å rippe for mye opp i det da, i historien, men med 3 strafferunder. Så vi har ikke noe mer, jeg har ikke lyst på noen flere turer inni der nå, i så fine forhold. Setter jo litt press på Tarjei Bø nå, som skal ut og gå, at han leverer en god stafettetappe, for nå har vi ikke råd til noe mer tull. Nei, vi har ikke det, men han er jo etter hvert en bankersmann på 2. og 3. etapper. Det er vel 24 ganger han går 3. etappe, har vel også 24 ganger gått 2. etappen. Så på de midtetappene, som han kalte det selv, der er han en rutinert herre. Vi stikker en rask tur, Ola, ned til Sigfrid Massé her. Sigfrid Massé, det ble 2 strafferunder på Vebjørn Sørum. Hva skjedde? Jeg tror, jeg vet ikke hvis dere har sett, men litt før første skudd, han startet å få beina shaking. Så jeg tror han var veldig nervøs, dessverre, men det er ikke lett i foran masse publikum, men han må lære, selv om han har vært kjempebra på normal distans. Det er en stor stresstest. Kort, du sa du var borte hos Tarjei Bø. Hva har du sagt til han? Ja, litt dette forholdet snur litt nå. Det er vind. Høyre, venstre ørenskill, og så han må ta knepp hvis vinner fortsatt. Fabien Claude gjør en super 2. etappe, skal sende ut rutinerte Contafi og Maillet på den 3. etappen. De har Jacquelin på siste, for de som lurte på det. Vi har brødrene Bø og Varte Åtme etter hvert da. Halvt minutt bak er vi ute i sporet. Ukraina gjør så langt en nydelig stafett. Vitali Mannsyn til Anton Dutschenko.
skal ut her I annen posisjon. Det var på forrige punkt 20 sekunder bak. Noen sekunder til. Men det en finfint andreplass enn så lenge av ukrainerne. De har vært 7 og 12 på sesongens 2 herrestafetter. Stor jubel når Tyskland, Rittmiller sender ut Johannes Kühn på tredje etappe. 31 bak. Nå må Sørum komme. Han gikk ut 37 bak Frankrike. Nå 39 har faktisk tapt på siste runde, når Tarjei Bø I hvert fall I gang. Han tappte litt på slutten, var det ikke det? Jo, han gjorde det på slutten av den siste runden. Slovenia også fint med her da på når Fak ferdig og har sendt ut Anton Widmar. Så det Litauen, Østerrike, Belgia, Estland, Bulgaria og Tsjekkia. Det topp 11-lista etter halvgått stafett. Og så det Sverige. Nå det Martin Ponsiluoma som skal I gang etter at Nelin ferdig med sin etappe. Den mestvinnende både individuelt da, og stafettmessig. Fiomaye, 17 seire selv og 8 I herrestafettsammenheng. Vi har kjørt litt det franske laget nå, som utfordrer Norge gang. Fabien Claude leverer jo glimrende her. Men det blir jo litt enklere, skulle være forstått av Fiomaye, og da kommer vi I ganske klar ledelse her. Ja, hva da, Marte, når man går ut på en etappe I klar ledelse, hva gjør man da? Nei, da må du tenke å bare gå ditt eget løp, ikke ha fokus på konkurrentene, men gå I sitt eget løp. Han kan ikke drive og slakke noe nå, han må bare gå så fort som mulig, uten å bruke alt for mye krefter. Det fort gjort å bli litt overivrig når man starter med en solid ledelse, men gå et kontrollert bra løp og ha fokus på seg selv, ikke tenke så mye på konkurrentene. Og så jo Norge I en litt annen situasjon, der de må prøve å hente inn litt nå, så det blir en litt stor jobb Tarjei har framfor seg. Sørum ferdig, dessverre, eller det skal ha helt utslitt I hvert fall. Har gitt alt, men det var en siste runde som vi har sett bedre av Sørum før også. Det var litt rart. Jeg synes han tok bra innpå I padlebakkene, og så tappte han en del I utforpartiet, det lette partiet inn til mål. Så ja, det var litt uvant å se han sånn. Men det mye fart, holdt jeg på å si, I Claude-familien da. Både Emilie og Fabien gikk skikkelig gode siste runder, så det fart I gutta boys der også. Han veldig kjent på å gå veldig god siste runde på stafett, Fabien Claude. Det har han gjort mange ganger også. Så, og nok en I dag, Ola, så det var bra. Det var imponerende. Tarjei Bø da, ute I skauen her. Han har tatt, skal vi se, 39,5. Han har tapt 3 tider. Jeg tenkte kanskje han hadde stjert litt, men han samme åpningsfart da, som Fiomaye. Det lov å si at det 2 dieselbiler ute og går, Fiomaye og Bø, eller? Ja, det vil jeg si. Ja. De må ha litt tid på seg før de kommer opp I skikkelig toppfart, men nå den god. Når de først kommer opp I toppfart, da lar de seg ikke stoppe. Dette jo en av de råeste I spor om dagen da, Ponsiluoma, Ola. Ja, imponerte enormt på Nordvann, klart beste rangen å si. Selv om han mente at han gikk helt elendig der på påstånd. Ja, det gjorde han ikke. Han gikk kjempefort. Han har tatt inn 4 sekunder på de første 1200 meterne. Ut her. Det ingen tvil at Sverige hadde veldig gode ski på den normal herrer da? Nei, jeg sa vel at kvinnen nå hadde selvgående ski I går, men de hadde ikke det. Nei, ikke. Det hadde bra I starten, så ble det kanskje litt dårligere, men det bra ski hadde de der også. Ja, når det gjelder tredje etapper I herrestafett, så tangerer Tarjei Bø broderen Johannes I dag ved å gå sin 24. For det har Johannes også gjort 24 ganger tidligere. Det vel hans 58. stafett I herresammenheng, altså for Tarjei Bø. Han en av de store der. Når det gjelder seire, så har han vel vært med på 33 I herrestafett. Ole Einar Bjørndalen har 36, så han nærmer seg å bli historisk I så måte Tarjei Bø. Men om den 34. kommer I dag, for den har hengt høyt der oppe en stund. Cirka samme avstand, det ikke det? Jo, det det her. Kvanta har jo trøblet mye I liggendeskyting I år da. Så man klarer å sette sammen det. Han gjorde vel en justering I hjula på stokken sin. Det var på et par centimeter der, og mener selv at han fikk bedre kontakt I skuldre og fornøyd med det. Ja, faktisk litt sånn helt på hjemmebane og tenkte litt og fikk litt hjelp, og så plutselig satt det til Oberhof. Jeg følte at liksom Børså bare beveget seg på liggende, og han fikk gjort det, så satt det mye bedre. Da ble det
Seier på sprinten i Oberhof, som sikkert mange husker. Men det var da. Kan jo kjenne trøkket også, Fiumaye, men rutinert franskmann inn på skive igjen. I en luke som vel rundt halvminuttet når ingen andre har kommet inn. Ja, nesten så vinden i ferd med å snu litt her nå. Skulle litt vind fra høyre her. Ja. Ja, da roser vi ned nå. Og begynner jo midt i CV. Det setter jo veldig bra. Ja, så får den på den høyre. Og kanter det heldig med den siste der. Og det var litt stang inn av Fiumaye. Passe stresset han også, altså i koket her. Ja da. Han har masse erfaring og treffer høyre. Jeg synes det pipa danset litt foran der, Marte. Ja, han holdt lenge der, og han hadde kanskje litt flaks med det skuddet der. Ja. Tarjei gjør seg klar da, i gang med drillen CV. Inngang 40 bak. Frankrike kan knippe et ekstra skudd her da, med fullt hus. Kuhn bommer. Tarjei står klar. Midt i på Tarjei. Midt i. Og midt i. Midt i. Og perfekt. Som vanlig. Blir så fornøyd når du sier midt i og avslutter med perfekt. Får med seg Kuhn og Tyskland ut her rett bak Ukraina. Det kniper litt grann. Det var 40 sekunder inn. 39,9 ved inngang. Nå må du få på stavene. Har tatt inn 6 sekunder inne på skytebanen her. Bø, storebror. Så ble det en liten trio ut omtrent likt der da. Norge, Slovenia og Tyskland. Sverige og Ponsiluoma også. Ja, han ferdig. Et ekstra skudd. Tur ut. Er på vei oppover her da. Er ikke uten noe pallkamp svenskene heller, men jeg tror det er for mange lag til at de skal vinne. For mange lag foran i alle sammen. Og de jo bare... Altså hvis vi 34 bak og Ponsiluoma 58, det vel bare 24 sekunder det også. Ja da, det var fortsatt mulig for Sverige. Det det. Kom på pollen, ikke minst. Imponerer altså Ukraina. Dutschenko oppe på annen plass. 4 sekunder foran Tarjei Bø da. Over en 5. plass som sitt beste individuelle resultat. Ukrainerne ser man Kuhn, han drar på skruen der, Marte. Han gjør det, tar en vurdering underveis i serien og klarer å stille seg inn til midten av blinken da. Og bra vurdering der. Spennende å se Kuhn på stående, og da veldig ustabil der da. Har alltid hele karrieren, aldri fått noe drag på ståendeskytinga. Vi kan høre fra Sigfrid Malse kjapt igjen vi. Du, den samlingen her, de stablet opp på hverandre alle 5 skuddene. Hvorfor skyter Tarjei Bø så himla bra? Ja, Tarjei kanskje det beste skytter på liggende skyting med Sturla. Han vet nå at vi ikke noe mer sjanse å bruke ekstra. Hvis vi ønsker å tilbake på Frankrike, nå vi må bli perfekt. Så perfekt for hver skudd, så dette en god start for Tarjei, og for en god seriepost også. Ja, vi har ikke noe mer å gå på. Jeg prøver bare å se litt på lista her. Da ser vi jo 34 var vi bak, men Norge har 2 strafferunder. Det vel ingen andre topp 17 som har strafferunde. Det forteller jo litt, Ola. Ja, det følte heller veldig mye det om kapasiteten i laget, og hvis verden har flytt bra, så hadde vi jo ledet klart her. Ja, får håpe Tarjei ikke går så hardt som Ponsiluoma på mellomrunden da, Marte, for svensken fortsetter vel å jage her, tror jeg, som jo rett. Ja, han gjør det, men du ser jo at dieselmotoren til Tarjei skrudd på. Jeg synes han dro bra til, og jeg tror han tenker at han må ta de sekundene han kan ta, og vi vet jo at Tarjei en veldig god stafettløper og skytter, så det viktig nå fremover å bare kjøre på. Vi kan ikke la Frankrike slippe noe lengre foran enn det de alt Nei, men Ponsiluoma, han tok 8 sekunder ut der, han. Ja, han i kanonform, altså, og trykker knallhardt. Det spennende å se hva han får til på stående her da. Ja, det har blitt gradvis bedre etter noe som var fullstendig galt på skytinga til Ponsiluoma før jul. Men mange har brukt jula godt, inkludert denne herren i fin dobbelthals her, du. Ja, Fiumaye går så lett og fint på dobbelthans. Det jo hans favoritteknikk, og der danser han så bra.
Reprise, det vel ingen som har snublet her. Det vel bare Tarjei som har gått opp i tet, eller? Ja, jeg får tro det da. Ja, han liker jo å gå fra folk som heter Johannes, gjør han ikke det, ja? Ja, så er det jo favorittteknikk padling også da. Ja, Der. er det. Johannes Kühn da i annen posisjon bak Tarjei Bø. Da Filip Navrat går siste etappen for Tyskland. De har ikke vunnet herrestafett på 1414 dager. Han er den eneste av de 4 som går i dag som var med den gang, Navrat. Nå er de i hvert fall i posisjon til sesongens eventuelt første pallplass etter 4. og 5. i herrestafetten denne sesongen. 49,7 sist på Martin. Tatt inn halvannet til. Synes det ser ut som det begynte å koste litt mer for Martin Ponsiluoma. Jeg ser han hadde brukt en del krefter på denne runden her. Det er noe med å ha litt i siste runden, og det pleier Tarjei Bø å ha, Sola, har han ikke det? Ja, han pleier ofte å ha det da, men det er jo spennende på stående. Han var vel ute i runden på Oberhof, var han ikke det? Jo. Så det er liksom litt ustabilt. Normalt sett en kjempegod stafettløper. Fiomaye har en luke på drøyt halvminuttet ute i skogen her i alle fall, når han kommer inn på stadion. Så vil han vel få jubelen da, når Norge og Tyskland nærmer seg mens han står her og skal skyte. Han har all verdens rutine til å kunne fikse dette her. Og sende ut Emilie Chacla med en ledelse. Det er jo litt glatt på matta, så må justere beina for å finne feste der han nå, altså. Hvis du ikke får ordentlig trykk på framfoten og ikke stole på det da blir det verre. Ja, det gjør det. Det begynner bra her. Sitter midt i. Og kanter treff høyre. Og midt i, for en serie! Ja, det kan være et avgjørende punkt i denne stafetten, for nå kommer de andre inn, og de ser jo og skjønner jo at Fiomaye, han har ikke brukt et eneste ekstra eller gjort noe som helst rør her inne, så nå må de gå på litt. Skal de være i nærheten av noe før siste etappe? Ja, Tarjei Bø justerer på beina han og prøver å få feste her. Tyskland er med, altså Slovenia og Ukraina og Sverige og Ponsiluoma er inne. Tarjei midt i første. Bom høyre. På Slovenia. Midt i. Og midt i på Tarjei. Og bom venstre. Lander ekstra skutt her da. Ponsiluoma peser og puster og etterlader. Ja, men Sverige kan komme foran oss nå. Det er Ukraina også. Tarjei treffer der da. Sverige ferdig. Ja da. Ja, de har spist seg forbi oss nå. Ja, og Tyskland er ferdig. Det jubles på stadion. Det er strafferunde for 3. gang i dag. Nå begynner dette å bli en elendig stafett av Norge. I fine forhold. 3 strafferunder. Ja, det er jo alt forsvart. Det er under så perfekte høydeforhold. Ja, nå er det lov å være streng også for deg, Marte. Ja, nei, det er kjedelig, og det er... Jeg er litt redd for at den stafetten Tarjei Bø gjennomførte i Oberhof, at ikke man klarer å kvitte seg helt med det man gjorde da. Da fikk han jo strafferunde, og det er noe med at man drar med seg alle erfaringer, så det er kjedelig at ikke han klarte å snu det her i dag. Vi er ute på en 7. 1.25 bak. Det er i hvert fall noe mindre opp til pallen. Vi skal ta det straks, men aller først høre fra Vebjørn Sørum. Ja, det svinger fælt i denne idretten her. Hvordan hadde du det her ute i dag? Jeg hadde det egentlig gøy helt til siste stå. Det var... det begynte å riste fælt i legga, og da hadde jeg ingen sjans, rett og slett. Så det var veldig kjedelig. Jeg har lyst til å vise meg fram i dag for å gå flere stafetter fremover, men gjør det stikk motsatte. Hvordan er tankene når du må 2 runder i den strafferunden? Nei, da er det bare å komme seg gjennom så fort som mulig og komme seg til mål og gi alt man har, men man blir skuffet, man blir det. Du blir liggende lenge her. Marte stusser litt over at du taper litt helt på siste runden. Hvordan var det? Ja, jeg gikk ut alt jeg hadde i starten av siste runden, og så stivnet jeg totalt på slutten der, og jeg er sliten. Jeg har gått mye skirenn, nå var syk i jula, så jeg var egentlig reserve også, så det hadde nok vært bedre å sende førstemann, men jeg prøvde så godt jeg kunne, og i dag så var det dårlig nok en gang, dessverre. Tarjei Bø måtte også en tur innom strafferunden. Hva tror du om Norges sjanser nå? For seieren ser det vanskelig ut når Frankrike er så langt foran, og Chacla er ikke hvem som helst heller, og Johannes kan gjøre underverker, men jeg tror det blir litt for langt. Takk skal du ha, Vebjørn. Takk.
Fiomaye var foran Ponsiluoma med 1 minutt. Hva det som jeg holdt på å si, skjer der? Vidmar som 35 bak, da. Så var vi 1:25 bak her. Men det da 48 nå. Han går vanvittig i første del av løypa, Martin Ponsiluoma. Samuelsson går siste etappe. Han har et veldig bra lag her nå, altså herifra inn Sverige. Ja, de har det, og vi på defensiven, men vi var jo 38 bak annenplassen ut, da. Det ikke umulig for Johannes Tingnes Bø. Ja, men han skal også levere et perfekt løp da. Ja, absolutt. Spennende å se hvilken slags form han egentlig i, for den der 20-kjøteren, den var vel sånn halvferdig gjennomført. Den siste runden var i hvert fall ikke den raskeste der. Nei, det helt klart. Han sparte på kreftene, 1:21 bak. Vi har da tatt inn 4 sekunder nå, Tarjei Bø. Alt hjelper, alle monner drar. Seieren skal jo være umulig her nesten. Da må Jacquelin et par runder i strafferunden han nå. På siste etappen, men det artig med litt nyere nasjoner helt oppe i pallkampen. Anton Vidmar som går for slovenerne nå, som ligger på annenplass. De har Lovro Planko ut på siste etappe. Ja, en spennende løper, ung løper da. Ja, det. Har liksom veldig forhåpninger, satser knallhardt. Litt utslag på standplass, men den var jo nummer 4 i hoppfyllelsen på stafetten der da. Det helt riktig, og han Lovro Planko har en 9. plass fra i fjor, men i år bare vært nummer 24 da. Det var på kortnormalen i Kontiolahti. Da får han testet litt god utgangsposisjon på stafett også. 44, Ponsiluoma, han spiser mye snø når han langer ut i bakken der, du. Ja, han gjør det. Han går skikkelig stort og fort nå, og jeg imponert over den etappen Ponsiluoma fikk til her i dag, og som jeg sier, de har et sterkt avslutning der, men Johannes, han jo ingen hvem som helst, og får håpe at han har litt sånn der, nå har han i hvert fall ingenting å tape, at han kan vise en sånn superetappe Johannes Tingnes Bø nå. Vi trenger 2 feilfrie og raske sådanne for å ta han ut om litt. Det Frankrike foran Slovenia, Sverige, Ukraina, Tyskland, Tsjekkia, Østerrike og Norge 1:22 bak. Vi holder farten til Fiomaye, som allerede har sendt ut 4. mann her. Emilien Jacquelin. Han jo litt opp og ned da, Ola, det lov å si. Ja, men han har vært mye mer opp i år enn han var i fjor. Da var det veldig mye ned, særlig først på sesongen, eller til og med overoff. Han har egentlig vært kjempegod i år, han til og med vunnet, ja. Så han bør takle dette her, men det noe helt spesielt å gå her i rupolding da. Vi har vunnet stafett 2 ganger tidligere med 3 strafferunder, men jeg kan ikke fatte at det skal skje i dag. Men vi gir ikke opp noe håp, vi. Nå det Slovenia som gledes. Anton Vidmar over til Lovro Planko. Så det jaggu med svenskene. 41, han har tatt 19 sekunder på siste runda. Tenk hvis Ponsiluoma treffer 9 på en sprint, han kommer ut til å vinne. Ja, han tydelig i kjempeform. Ukraina veksler. Der det Taras Lesiuk som så vidt har vært topp 30 i individuelle renn, som ut på ankeretappen, og Tyskland med Filip Navrat, 54 bak Frankrike, men et halvt minutt omtrent bak oss. Og Tsjekkia også, Adam Glavik skal ut på denne etappen. Det Jonas Mareček som har gått ferdig. Og Østerrike nå foran oss, David Konats. Sender ut Patrick Jakob. Det mange her du må ta nå, Johannes. Vi på en 8. plass, 1:24 bak. Ja, det sjelden Norge så langt bak på en stafett som vi nå, altså, så... Ja, det jo en herlig idrett da, hvis man ser det med internasjonale øyne som svinger såpass, men vi har rotet det til selv, Ola, det må være lov å si. Ja, det en veldig dårlig stafett av Norge på standplass her, jeg må si det. Helt greit da å legge deg, men Sørum og Tarjei Bø har jo ikke levert i hele tatt. Marte, du har gått 28 ankeretapper med dagens utgangspunkt. Hva ville du gjort da? Jeg har hatt noen utgangspunkter som Johannes, og det jo, han har ingen valg. Han må bare trykke til fra start, og så håpe at det holder så helt til mål. Det kan på en måte ikke bli så mye dårlig resultatmessig for Norge nå, så nå må han bare kjøre på og håpe og kneppe inn. Og vi så siste serien til Johannes på normalen, der han ikke hadde noe å tape. Det var superrask, får vi 2 sånne serier nå, og superfart i sporet, så
så kan vi klatre oss opp på pallen. Ja, det noe, hvis du hadde vært Jacques i stedet, da, det i hvert fall morsommere sånn på papiret, men det noe fallgruver da, å gå sånn alene foran på en siste etappe? Absolutt, jeg synes alltid det var ubehagelig selv å lede med så mye, fordi da kommer man inn på skytebanen og har alt å tape. Vanskelig å være like offensiv som for eksempel den situasjonen Sebastian Samuelsson har nå. Likte jeg mye bedre, da det bare å angripe og være offensiv, så det er ikke avgjort ennå. Han må skyte først, og det kan være at han kjenner litt på presset Jacques nå, men vi får se. Samuelsson tar inn 5 sekunder på åpningen der, Ola. Det veldig bra, det. Ja, det veldig bra av Samuelsson. Altså, det det. Det faktisk Sverige som kan ha en mulighet her nå mot Jacques hvis han roter litt, slik jeg ser det. Ja, vi skal være høflige mot Planko, men CV-en til Seppe bedre enn slovenerens. Og Tyskland nå da en liten sjanse for Navrat. Ikke han noe ganske sånn sterk og kraftfull i dette terrenget, Marte? Absolutt. Dette jo løyper som skapt for han. Han går kraftfullt, og med så rask føre som i dag, så kan han gå veldig fort på ski og være helt med oppi der. Så det kan, den pallen her, den veldig spennende, hvem som stikker av med de forskjellige plasseringene. Og se på Tigeren fra Stryn da, 1.24 var vi bak. Vi skal vel være nærmere nå, 1.19, 5 sekunder. Vi tar en sving ned til storebror Bø, også vi på indre bane. Hvorfor blir det sånn? Jeg vet ikke. Det var... Jeg vet ikke, jeg klarer ikke å svare egentlig. Det var vel... Ja, det var ikke store bommer, tror jeg, men det hjelper ikke. På liggende var det helt strålende, og så blir det litt trøbbel der. Ja, det pleier å bli det på ligg. Bra på ligg og dårlig på stå i det siste, så ja, det var ikke det jeg hadde tenkt. Men nå det for sent. Du skal få puste og skifte, så snakkes vi. Ja, det var ikke kjempeglad, naturlig nok, Tarjei Bø heller da, etter den strafferunden på stående, men det sånn løp man bare må glemme. Ja, man kan ikke dvele med det, og nå må man bare komme seg over det. Det kommer en ny sjanse allerede neste uke, så håper de klarer å nullstille til da. Slovenerne ligger på tredje. Som nasjon har de vel vært på tredjeplass i herrestafett tidligere så vidt, men ikke høyere enn det, etter det jeg kan finne ut. Vi får grave i arkivene og i de små grå orda, men... Ja, men du har jo bare arkiven der jeg har. Det grå minnet henger ikke med på det der, altså. Ja, du har jo sett det meste, da. Ja. Johannes. 1.20. Han gikk ut, som vi sa, 1.24 bak. Skal jeg da inn på matta her nå, da? For, ja, 3-4 knepper inn nå. Den her fra venstre. Det gjelder å tørre å gjøre en normal serie og ikke dvele for mye, selv om luka stor. Ha seieren i lomma. Farlig tanke. Det en god del på stillingen, ser vi her da. Ja. Så. Men det begynner jo veldig bra. Heldig der. Så kom det en grå bånd. Og på vei ut her, ut av skuldra med geværet. Ja, fullført til skøtt og bra nok. Seppe kommer inn. Ja, gjør det. Og midt i. Tar seg sammen. Det ikke foreløpig veldig greit levert av Jacques. Hva med Samuelsson? Jeg kjenner nok at det mulig å ta litt innpå her, Sebbe. Ja. Sebbe litt mindre vind her nå. Han gikk 4 sekunder raskere enn Jacques på åpningsrunden. Har en treff på Mobuel. Ja, fikk en bom til høyre første da. Ja. Midt i på fjerde. Og midt i. Da tar vi ut noe særlig innpå. Nei. Og midt i på Sebbe. Så Johannes Tingnes Bø på tur inn. 1.22 bak, tatt 2 sekunder på Jacques på åpningsrunden. Johannes på måte der. Så roter Navrat her da. Tredjeplassen ikke ute enda da, så vi har fortsatt sjans på pallen, selv om både Slovenia og Tyskland ferdig nå. Og da det ikke noe ekstra skudd tilgjengelig for Johannes Tingnes Bø her. Begynner med treff høyre. Midt i. Treff høyre. Treff høyre. Og kaller venstre. Vi på palljakt. Vi på palljakt. Det tredjeplass til Planko og Navrat på 54 bak. Hva blir det da? 1.14 20 sekunder. Det jo ingenting hvis vi kommer oss ut passering straks nå. Der han, vet du. Det 20 sekunder bak pallen. Hva tror du, Marte?
Nei, jeg tenker jo at det er akkurat det her Johannes trenger, å få den offensiviteten tilbake, den som han ikke hadde på normalen. Nå ser vi Johannes tilbake til sånn vi liker å se han, og kan få en god opplevelse nå på den andre runden, og spesielt på stående-skytinga. Blir kjempeviktig for hva som skal skje videre for Johannes. Får bare håpe at det går som liggende skytinga her nå. Det hadde vært skikkelig moro. Ja, det var en normal, men nå er det normal Johannes Tingnes Bø på stafett her i hvert fall. Ja, det var en flott serie. Ja, det var klasse. Så var det en som var litt for ivrig på gjennomføring av siste skuttet sitt da, på 5-skuttserien. Ja. Et 14 opp til Frankrike. Det tør jeg ikke å tenke på, men vi er vel 40 bak Sverige da, med de 20 sekundene opp til denne duoen. Tyskland og Planko fra Slovenia. Det får vi får navigere i det lendet da. Så bruker jeg ikke speilet bakover, men Tsjekkia hang på oss på vei ut. Østerrike har vi vel senket bakover med 40 sekunder. Planko prøver å bite seg fast her. Det kan jo straffe seg, men det er kanskje ikke noe annen bønn heller. Jeg må jo prøve å henge med. Det er alltid litt lettere å ligge bak, er det ikke det, Marte? Absolutt, og spesielt i de løypene her som er ganske lette. Det er mye lettere å ligge bak der og kunne bare bli med på toget, men han skal jo kanskje slite opp den bakken her. Sebbe var 35 og trapper 3 sekunder til Jacquelin, som går da tydeligvis ganske fort. Denne duoen, Planko Navrat, var altså 54 bak Tet og 20 foran Norge. Lesjuk var 13 foran oss da. Vi kommer bak der. Tsjekkia henger på, og Johannes fortsatt. Vi taper 3 de også. Det er Jacquelin som går raskest nå. Ja, han går hardt på denne runden her da. Det blir spennende sånn på stående her nå da. Om han presser kanskje litt hardt. Ja, for jeg begynner å tenke kanskje han er litt usikker, og ja, bruker farten i sporet da for å ta mest mulig. Vi taper vi også, vet du. Eller vi gjør jo ingenting, men Johannes taper 5, og da taper han jo også 2 til Navrat og Slovenia her. Tenker vi om det? Nei, jeg er litt overrasket at han ligger i rygg der, og at ikke han kjører forbi, men det er Johannes Tingnes Bø som kjenner kroppen sin best, og ja, kanskje ikke det er helt som det man er vant til å se han, men nå går han forbi nå. Kan være han har noe å spare på slutten av denne runden her. Ja. Så er det litt det der gå litt kontrollert runde 2 da, men har vi sett en godt kjappere mellomrunde på en stafett? Ja, det er bare pallhåpet vi tviholder litt på, altså. Og fortsatt bare et par og 20 opp til Tyskland og Slovenia som ligger der, men så har vi med oss både Ukraina og Tsjekkia, men vi får se fremover. Stjerner litt meter i sånn rundt en sving og en 180 grader og sånn. Han er god på skia, Tingnes Bø. Ja, så kunne vi se bil, nå ser vi. Det punktet som kommer snart, så har Jacquelin vis-à-vis Samuelsson. Det er samme fart. Tyskland taper 2 sekunder, og Slovenia har sluppet litt, men det får være det samme, for nå handler det vel akkurat om å sikre seieren da. For Emilien Jacquelin skal de franske ta 3 på rappen denne sesongen. Og da opplever vi noe vi ikke har opplevd på 4 år. Nemlig å ikke vinne en eneste av 3 herrestafetter. Så man takler presset her nå da. Ikke så veldig glatt på matta akkurat nå. Han har jo nesten en strafferunde å gå på. Oi. Men bom da. Treff venstre. Midt i. Bare går på. Skal mye gå gærent her, som Olsenbanden ville ha sagt, du. Ja, treff høyre. Ja, den er trygg. Den er grei med et ekstra skudd der, og da er det full kontroll. Samuelsson på vei inn, men det blir i hvert fall et godt halvminutt i luke til Frankrike opp her. Da blir det sånn parademarsj på slutten. Ja, imponerende. Det Frankrike gjør nok en gang. Samuelsson hadde jo 40 sekunder til oss, så han skal til Johannes da. Rote mye, han må hvis det går gærent. Ja, det er bra her. Midt i der på Samuelsson. Midt i.
2 tredje herrestafetter, og i år, pluss denne andreplassen. Det er god stafett av Sverige. Nå er det Navrat og etter hvert Slovenia, og Tingnes Bø på vei inn. Han er 20 sekunder bak Navrat i inngang. Det er bra. Og så får bom til høyre. Han fikk nesten en bevegelse der, men ok. Ja, Johannes er på matta der. Så bommer Navrat igjen. Pallen er mulig. Planko er bra i gang her da. Ja da. Johannes Tingnes Bø klar. Se på, Slovenia får en bom der. Johannes midt i første. Bom i høyre. Midt i. Et ekstra. Og bom under. Nei, da er det kjørt. Ja, det er det. Et ekstra, så skulle jeg sagt en liten sjanse her, men nå blir det for mange sekunder vel. Treffer der da. Ja, låg treff. Ja. Vi stenger ikke i butikken helt enda, altså med hva pallen angår. Med Planko på fjerde, 1.06. Det blir jo 18 sekunder, blir det det? Opp til Navrat. Det tror jeg er vanskelig, Marte. Navrat er jo stor og sterk og god i løypen her, han også, er han ikke det? Ja, jeg tror nok det blir litt tøft i de løypene her. Hadde vi vært oppe i høyden med litt tyngre forhold, så hadde jeg nok gitt en større sjanse. Men i de løypene her i lavlandet, så tror jeg nok det dessverre blir litt for langt for Johannes. Vi susser ut på en femte. Får jo klare Slovenias fjerdeplass da, med 3 strafferunder og 10 ekstra skudd. Ja, det blir jo rett og slett en alt for dårlig prestasjon på faktisk alle, de 3 siste egentlig. Ja, det var ikke dårlig på Johannes, men 2 ekstra skudd i avgjørende øyeblikk, det er heller ikke bra. Spørsmålet er vel om Sturla skal gå alle 4 etappene, det blir tungt det også. Det tror jeg blir alt for tungt, ja. Nei, vi har litt problemer med å finne sette sammen et godt stafettlag akkurat nå i Norge. Har vi mistet selvtilliten, Marte? Ja, de har jo ikke noen grunn til det. Det er gode utøvere, men det er litt sånn når man er i flyt, så går alt så lett, og er nesten bare stille til start, og så vinner de. Det er jo det de har gjort de siste årene, de norske guttene, men nå har det buttet litt, og jeg er litt redd de lar seg mer stresse av Frankrike enn det de gir uttrykk for, og da, når man skal prøve litt ekstra, så går det rett og slett verre. Så det er å komme tilbake til normalen og la stole på flyten, men det er lettere sagt enn gjort. Da vi må i hvert fall klare, Ola, å sette oss selv i litt utfordrerkategori nå, for nå er det Frankrike som har det store favorittstempelet. Ja, Frankrike er favoritter, og går vel, vi får se hvordan det går i Anterselva da, men Frankrike er jo klart VM-favoritt på stafett ut fra det de har gjort nå. De har et solid lag, de har ikke ved seg Erik Perrault i dag, så de har jo også en femtemann som har veldig høyt nivå. Det er akkurat det, så får vi tenke litt lag og kabal og hvem som skal gå når, men det er litt sånn de siste årene har jo Norge vunnet omtrent alltid verdenscup, men ikke i VM. Vi får prøve å snu denne sesongen da, når man kommer til Ensereide. Men han tar i her nå, Johannes Tingnes Bø. Det var 18 sekunder opp til Navrat. 1.11. Det er jo fortsatt for mye, så der er det vel 15-16 nå. Tar inn 2. Men det er jo også en kamp om fjerdeplassen. Han går hardt for å sikre oss. Ja, og Frankrike går videre fra oss i nasjonscupen nå. Ja. Vi har vunnet siden 2017. Eller til vi da. Norge har vunnet. Norge har vunnet nasjonscupen siden 2017, ja, men nå seiler vi akterut vis-à-vis de franske. Ja, det gjør det. Som har god tirsdagsleit og hilse på kanskje ikke alle 16 000 drøyt tilskuere, men noen av de har vel Simon Fourcade oppe på toppen der også, var det det? Det var nok en fornøyd trener der i dag, der Frankrike bare gjør som det de har planlagt. Går inn på skytebanen, skyter gode serier og går fort i løypa. Det kan ikke gjøre så mye bedre enn det. 6 ekstra skudd, og selvfølgelig da ingen strafferunde på den trioen som skal opp. Trions, ja, kvartetten som har gått til førsteplass på stafetten her. Dette må være litt ålreit, akkurat den siste kilometeren her med sånn luke. Inn på oppløpet i et folkehav i Ruhpolding, der det er mange norske på plass også, men det er de franske i farger og parikker og flagg som har størst grunn til å vaie mest akkurat på denne herrestafetten. Og brødrene Claude, Emilien og Fabien Claude på de 2 første etappene. Contafi og Maillet på 3. etappe, og Emilien Jacquelin, han trives med å gå først i mål for det franske laget. Det er det ingen tvil om. 3 på rappen.
for gutta her. Storfavoritter nå til VM-gullet i Lenzerheide. Jeg sier det sånn at de andre, så vi blir utfordret, ikke sant? Ja, men det er helt naturlig det. Det som er gjort her, de har et klart bedre lag enn det Norge har nå, som presterer mye bedre på standplass da. Så vi får skjerpe oss. Ute i sporet så Lesjuk og Planko ikke så langt bak fjerdeplassen til Norge, men svenskene har 2 tredje og nå en andreplass og et VM-gull fra forrige sesong. De ganske gode i stafett, de også, til tross for at de mye mindre merittert enn den norske kvartetten. Så Viktor Brandt, Jesper Nelin, Martin Ponsiluoma og Sebastian Samuelsson 1 trinn høyere på pallen i dag. Og Tyskland, som har altså vært nummer 4 og 5 i herrestafettene i år denne sesongen, inn på podiet i Ruhpolding. Upopulært var nok ikke det, hører jeg. Estrelo, Riefmüller, Kühn og Navrat. Og Johannes i mål der. Var ikke langt opp. Var ikke langt bak, men vi sikrer fjerdeplassen. Slovenerne nok fornøyd også med en 5. Selv om det var 4. sist, så de nok en gang topp 6 her. Og Ukraina inn på 6. Ja, det ble litt heseblesende på en måte dette, men da Frankrike fikk den luka på andre etappen, så slapp de den ikke. Nei, de såpass mye kjørtelit. De klarer å ta godt vare på det, gå i spiss. Det jo litt av det Norge var veldig god på da. Og har en veldig kjørtelit i laget, har jobbet knallhardt med å hente Norge da. Ja, jeg meget imponert over de 3 seierne på rad i herrestafett for det franske laget. De skal nok stille sterkt på kvinnesiden også, så det en skiskytternasjon som så ikke jeg sitter her og prøve å finne ut hvem som best og størst og alt det der, Ola, men de leverer varen om dagen. Ja, det gjør de virkelig, og de jo ekstremt, de jo helt enormt på damesiden og har et fantastisk, både på verdenscuplag og IBU-cuplag på damesiden også. Ja, de har vært ganske så rå. Ukraina på 6. Tsjekkia inn på 7. Da det vel Østerrike som går inn mot 8. plassen. Det vel av sesongens beste herrestafett på østerrikerne. Det så fine bilder her. Vi måtte ha med disse, Ola. Det bra fyring av publikum. Ja, det enorm stemning vært her, altså. Og klart, det godt gjort at tyskere, det ikke noe imponerende kanskje stafett, men holde sammen såpass, det positivt, kom på pallen. Det det. 4. plass blir til oss. Noe mer å si om 3 strafferunder for Norges del og 10 ekstra skudd, eller skal vi bare glemme og glede oss til resten her nede? Ja, nå tror vi ser fremover, Kristian. Det var en svart stafett av Norge, så får vi tro at vi klarer å ta sammen både på damestafett og fellesstarter til på lørdag og søndag. Vi ser fremover, og så setter vi ned til indre bane. Sendingen fra verdenscupen i skiskyting sponses av Collicare, leverandør av transport- og lagertjenester. Fiken, regnskap og faktura for små bedrifter. Og Ris Bilglass, skifte og reparasjon av bilglass. Ja, her står i hvert fall de fleste i laget samlet. Johannes Stignesbø har kommet seg i mål og bort hit. Hva vil du si om den sure 4. plassen i dag? Rett og slett for dårlig av oss. Så vi blir knust, og vi ikke i nærheten, så alt for dårlig. Hvordan det for deg da å gå ut med et sånt utgangspunkt på siste etappe? Nei, det jo det på mange måter håpløst, men det i seg selv ikke så viktig sånn sett. Det viktigste hvis vi liksom får ut maks av det vi gode for, og det gjør ikke vi, og da ikke vi med helt å kjempe, dessverre. Så Frankrike best, og vi dårligere enn Sverige. Det jo realiteten. Hvordan føles det da? Nei, jeg synes det litt flaut, for vi skal være med å kjempe i alle fall. Det ikke så vi har sagt at vi kan vinne stafettene med minutter, som vi har gjort i noen år i strekk her, men vi skal i alle fall være nærmere enn det vi i dag, så nei, dette her vi må gå og selv litt. Ja, hva skal dere gjøre? Det kommer en stafett allerede neste helg? Ja, det gjør det, og det snur jo fort der. Og nå,
følelsen frem til nå har sikkert vært at vi skal være med å prege stafetten, og vi skal styre, komme ifra og prøve å vinne. Men nå tror jeg fokusområdet vårt skal være med å tenke at vi skal være med å utfordre. Prøve å henge med så lenge vi kan, og se hva det blir til slutt. Hvordan er det fokuset å ha for dere? Nei, kanskje det er bra. Vi vet hva vi kan på vårt beste. Vi er 4 pluss reserver som er sjukt gode i denne idretten her. Og lapper vi det til på en bra måte, så skal vi være med og kjempe om seieren. Så enkelt, men akkurat nå litt vanskelig. Takk skal du ha. Du skal få ta på deg en jakke, for det er ganske surt her i rupolding faktisk. Dere andre har fått skifte. Vi har liksom snakket litt om det at Norge på stafett har vanligvis vært så ekstremt suverene i verdenscupen. Hva skjer i år? Jeg tror jo bare at vi har dårlige dager alle sammen, og i dag så hadde vi litt for mange dårlige dager. Men Frankrike har blitt bedre også. De har tatt et steg. Vi har jo ønsket å ha en rival som vi kan gå tå til tå med, og nå er de her. De er absolutt like gode som vi har vært på vårt beste, og da må vi levere på beste for å slå dem. Så om det er en kombinasjon at vi er uvan posisjon, at vi ikke liker at vi har de pustene i nakken, og nå er vi bak de til og med. Så kanskje det er en liten omstilling som kreves nå inn mot VM. Ser ut på deg, Vebjørn, som du ikke åpenbart har en veldig god dag her. Det ble 2 runder i strafferunden. Hva har gutta sagt til deg? Nei, jeg har vel egentlig ikke sagt så mye. Det er bare å være ærlig på at jeg var for dårlig. Og har dessverre vært det på noen stafetter nå, så ja. Jeg er ikke der jeg vil være, og det er ikke noe vits at jeg går stafetter heller. Jeg har gått til strafferunder jeg også, så du må gå de ferdige, så kan du slippe å gå de VM. Nei, jeg har gått mange gode stafetter på nivå under, men jeg har ikke fått det til i verdenscup, så det er bare kjedelig. Ja, Tarjei, du har gått veldig mange stafetter, antageligvis flest av alle som er her. Hva er det for noe med disse stafettene? Får ikke det til, jeg heller. Så det jeg vet ikke helt hva det er vi driver på med om dagen. Vi er gode individuelt, men stafetten lar vente på seg. Det er for masse bom, og kanskje litt sånn Sturla sier, det er litt uvant kanskje, og vi har litt for lyst kanskje til å slå tilbake. Vi hadde jo det i dag, for så vidt, men ja, kanskje de har funnet våre hemmeligheter og tatt dem fra oss. Så nå er det jo Frankrike vi må lære av. Er det sånn at dere føler ekstra på presset når det blir som det blir? Nei, ikke så masse press, det er heller mer en lyst til å gjøre det bra for oss og for Norge. Og vi liker oss helst på toppen av pallen, for vi føler oss som det sterkeste laget. Men nå må vi kanskje kalle en spade for en spade og innse at vi er kanskje nest best, selv om vi ikke var nest best i dag. At Frankrike er litt bedre enn oss, og da må vi bare snu den skuta. Siste sesongene så har dere egentlig vunnet alt som har vært av verdenscupstafetter, men i mesterskap har det jo ikke gått. Hvordan snu det motsatt i år? Ja, hvordan, det vet ikke jeg, men det har vel allerede snudd da. Så får vi se om vi klarer å kopiere det de har gjort når VM kommer. At vi kan slå tilbake. Så vi er i alle fall revansjesugne, det skal jo alle vite. Men det har vi vært en stund, og så tydeligvis er ikke det bare nok. Vi må nok også sikte på svart blink, og ikke hvit. Vi får begynne der. Takk skal dere ha. Det kommer jo en fellesstart her på søndag, så det er mulighet til å få mer norsk jubel da. Takk skal dere ha. Marte Olsmyr Øysland, Norges Bert, du har jo fulgt dette her fra boksen igjen. Ja. Hva synes du om denne stafetten? Jeg er litt overrasket. De leverte ikke sånn som jeg hadde forventet, og jeg hørte jo på intervjuet nå. Jeg synes jo gutta virker litt usikre. At de er litt overrasket selv, at de er så langt bak og får flere runder her i dag. Og ja, det er Sturla som leverer en bra etappe. Resten leverer under par, og de må rett og slett få litt selvtillit tilbake, tror jeg. Få noen gode opplevelser på stafett, og jeg håper at de klarer å snu det her raskest mulig. Og nå har vi jo allerede en stafett nå i Anterselva neste helg, så jeg håper at de prater godt sammen og legger gode planer som gjør at de kan komme tilbake på hesten, og at vi kan se Norge der vi er vant til å se dem. Du har jo prøvd noen ulike lag også. Hvem bør egentlig gå stafett for Norge? Har du noen forslag? Nei, jeg tror jo laget er jo mer enn godt nok. De er jo det beste laget på papiret. Så det handler ikke om det. Det handler om at de må få den tryggheten tilbake og den selvtilliten tilbake. Og det må de jobbe litt med nå. Jeg håper at de klarer å løse raskest mulig.
Takk skal du ha. Så har vi spottet en gammel kjenning vi her. Skal vi se om han hører oss. Det er vi kan kalle en stafettspesialist. Du kan få komme inn til oss her. Her er det gamle kjente, rett og slett. Emil Hegle Svendsen, du har kommet inn til Ruhpolding i siste liten. Hva synes du om denne stafetten? Nei, det var jo litt skuffende å komme ned hit for den stafetten her, jeg må si det. Jeg hadde jo håpet at de skulle begynne å finne litt VM-form snart, men de får prøve igjen neste uke. Hvordan er det å snu motgang til medgang for et lag? Nei, det krever jo litt jobb da, så nå blir det litt samling i bånd og noen møter og sette i gang en litt sånn prosess inn mot VM, tenker jeg. Så det handler om å bygge trygghet, og ikke noe tvil om at løperne er gode nok. Alle 4 på laget har jo vunnet i år ved individuell World Cup-seier, så jeg har trua på at det er mulig å snu det til VM. Ja, for det nærmer seg jo et VM. Blir du bekymret med tanke på Norge og VM-stafett? Jeg liker jo ikke at vi får 3 strafferunder på en stafett i Ruhpolding. Det er ingen andre lag på topp 10-lista her som har det, så noe må gjøres. Som du hører, Emil Hegle Svendsen, han har fulgt godt med han på skiskyting i det siste, også stafetten, og det betyr faktisk at han skal få lov til å prøve seg litt hos oss i NRK igjen. I morgen skal du sitte i kommentatorbåsen sammen med selveste Ole Kristian Stoltenberg. Hvordan blir det? Nei, det gleder jeg meg veldig til. Det blir kjempespennende. Det er faktisk første gang jeg skal prøve å sitte i boksen, så det blir en ny opplevelse. Ja, for i morgen er det stafett, så det er med andre ord flere gode grunner til å skru på når kvinnene skal ut og gå. Men det blir sport hele dagen på NRK1, så det er bare å skru på, for det er Ski Classics allerede fra klokka 9:50. Takk for oss!